første beste venn, en venn av familien. Har alltid vært oss to sin trehjulssykkel og jojo. Så krangler hater jeg, jeg vil få ting vår vei. Men glem nå det, den er grei. For dette vennskapet er over! Har du noen gang kranglet skikkelig med bestevennen din? Heng med, så skal dere få se. Tenk fort! Hm? Takk, Winnie! Hæ? Appelsin? Har han noen gang sagt nei til bestevenn Appelsin? Visste du at jeg akkurat annonsert skoleforestillingen, og så du at? Jeg vet, hundfisk spesial til lunsj igjen! Ganske sikker på at det egentlig er sump monster spesial. Hvis vi overlever lunsj, er du klar for en kunstutstilling etter skolen? Ja, jeg er med. Kult! Ser deg etter skål! Ok, siste punkt. Skolefeiringen vår er på fredag, og vi skal ha en konkurranse. Lag en video der dere forteller hva dere liker best med skolen vår, og vinneren får en, jeg vet ikke, en premie. Tenker du det samme som meg? Vi kan skrive en sang. Og lage den kuleste musikkvideoen noensinne. Ja, og vi kan ha matchende klær, og ha med en skikkelig kul dans, og vi kan ha parikker og tiarer og rulleskyter, og... Pust, Switch. Åh, takk. Ok, men da mens vi senere. Hvis vi vil vinne, så må vi starte på videoen i kveld. Det må være klar om to dager. Klart å dra på kunstutstilling. Oh. Beklager, Winnie. Jeg rekker det ikke. Hva? Men du sa du ville. Jeg kan ikke gå alene. Beklager, Win. Vi har et skoleprosjekt. Switch og jeg må nesten starte på videoen vår. Men jeg kan hjelpe. Jeg kan være regissør. Ok, greit. Høres bra ut. Switch, vil du koreografere dansen? Ja, klart det. Hva med denne dansen? Yeah. Ja, det er helt fantastisk. Men enda viktigere, kamerabevegelser. Jeg lover deg, det kommer til å bli så kult. Winston, det var ikke akkurat en sånn dans vi snakket om. Dans? Hva slags dans? Bare den beste musikkvideoen på en... Vent, hva er det? Glad du spør. Er du lei av å måtte strekke deg etter dopapir hver gang du er på do? Da må du prøve dopapirhjelmen 3000! Det gikk bra! Keys, Switch og jeg har ikke tid til å tulle med deg. Hele skolen kommer til å se videoen. Vent nå litt. En video for hele skolen? Det er mange kunder. Nå fikk jeg en superkul idé! Karma er jo min beste venn. Beklager, Winston. Vent da! Tenk fort! Unnskyld. Appelsin? Åh, jeg ga den til Switch. Hva? Hun var sulten. Smaker? Du er så morsom! Ha det! Peachtree skole er et tipptopp sted fra lærerne, fagene og alle aktiviteter. Og tilbud i en begrenset periode. Dorullhjelmen 3000! Keys, hva holder du på med? Lager bare en reklamefilm til min nye ungdomsskolekunder. Kjøp deg en dorullhjelm! Ja! I dag! Ok, Winston. Jeg og Switch er klare for nærbilder. Ja, ja. Vær så god. Psst! Winston! Winston! Her borte! Oh la la! Vår nyeste modell! Peachtree skole er et tipptopp. Alle timene, eleven og vårt fersken tre. Karma sa at hun ikke brydde seg om kameravinkler. Dorul, hjelmen. Oi, oi.
Men her snakker vi bra video. Nei, nei, vent! Takk! Ja! Det var helt rått! Løp i dekning! Nei, vent da! Den videoen ble perfekt! Ja, tenk om du fikk det til på aller første forsøk. Ikke sant, Winston? Jo, absolutt. Kan vi se? Psst, Winston! Men her snakker vi bra video. Åh, kom igjen! Det er jo morsomt! Vi kan jo bare filme det igjen. Vet du hva, Winston? Det går ikke. Helt utrolig at du ødela videoen! Og utrolig at du har erstattet meg med ho! Så. Du skjønner det ikke, Switch. Vi har vært venner siden vi var babyer, og nå dropper Karma kunstutstillingen og ignorerer meg og gir deg appelsin min! Men hun ville i hvert fall aldri sabotert hele musikkvideoen. Nå er i det minste videoen spennende. Oh, hvis det er sånn du føler deg, er dette vennskapet over! Har du dorullhjelmen på? Ikke nå, Keith. La meg gjette. Fortsatt sur på Winston? Så klart! Han ødela videoen. Han er verdens verste venn. Jo, men er ikke du enig at du og Switch ikke hørte på han? Hva mener du? Han prøvde bare å hjelpe, mens dere bare frøs han ut. Keith, du vet ikke hva du snakker om. Men, kanskje. Men du var kanskje ikke en veldig god venn heller. Hvordan kunne Winston sabotere videoen min? Eller videoen vår? Hæ? Kanskje han følte seg utfryst? Du har ikke vært en god venn. Hvorfor ikke det? Er over, jeg lover, vennskap ender. Winston, hva skjer? Jo, jeg sa det. Tenk på hva du gjorde mot ham. Og var han like brå, ville alt vært over nå. Tullprat, ok. Hør, jeg var helt lei. Men hva ville du følt om noen fryste ut deg? La meg tenke, la meg se. Jeg trenger jo venner. Hvem gjør ikke det? Ok. Et skritt tilbake. Tenke litt. Jeg ser saken hans på ny. Han synes at jeg er frekk. Og er det sant, så fysj og fy. Tenk selv, men ta med han. Du bryr deg aldri om de andres plan. Kanskje være mer human. Jeg har nok vært litt for spontan. Jeg mister min beste venn. Å nei, det går ikke. Å si noe. Nok er nok, vi slutter og gjør hverandre gode. Jeg vet hva jeg må gjøre. Gi en stor applaus til Chris og Crash. Jeg trodde ikke man kunne mikse basketball og operasang i samme video, men dere to klarte det. Ok, en om gangen. Det er nok hjelme til alle som vil ha. Hei, har du sett Winston? Har du sett han? Hvor er han? Hei, det er sangen vår. Og det er meg og Switch i en video. Hvordan? Alle timene elevene var fersken tre. Jeg har bare satt sammen noen greier. Lyst på et eple? Appelsin. Unnskyld. Jeg. Du. Men. Du først. Nei, du først. Unnskyld for at jeg utestengte deg, Winston. Og unnskyld for at jeg brøt avtalen om å gå på utstillingen. Jeg beklager at jeg ødela videoen. Jeg tror jeg bare ble litt sjalu på deg og Switch. Begge er viktige for meg, Winnie. Hun er min nyeste beste venn. Og du er min eldste beste venn. Jeg vet. Og jeg vet at vi ikke trenger å gjøre alle ting sammen. Nei, men vi må gjøre dette sammen. Har du kjøpt billetter til utstillingen? Karma, tusen takk!
Har dere blitt venner igjen? For jeg orker ikke å se dere krangle. Jeg er glad i begge, og begge er bestevenner, og... Pust, Switch. Takk. Så vakkert. Og bare 29,99 hvis dere slår til nå. Og vinnerne er... Switch, Winston og Karma! Gratis! Tre venner i sammen. Vi vant jo! Vi vant jo! Go Winston! Go Winston! Og som vi kan få til hvis vi holder sammen. På skolen vår er alle med i stammen. Og som vi kan få til hvis vi holder sammen.